Alle kjenner den lyden. Isbilen kommer! Isbilen kommer! Og så oppspilte blir vi. Ja, iskrem. Men se hva som skjer når jeg får vite at jeg ikke får is. La oss kjøre spøken. Dette er Brandon. Det var Brandon, ikke sant? Hei, hva skjer, ja? Dette er Brandon. Vi har leid han inn som barnevakt i dag, og han tror at han skal tilbringe dagen med to rolige barn. Feil, Brandon. Det han ikke vet er at vi har fått stuntkvinnen vår, Kara, til å se ut som Bailey. Med gips og det hele. Denne spøken vil vise at Bailey ikke er så rolig som hun ser ut. Dette er Bailey. Hei. Og hei. Dette er Herman. Hun får ikke iskrem eller sukker eller noe sånt akkurat nå, fordi at hun blir hyper. Det var sånn hun brakk armen. Og han kan få litt, men ikke noe sukker til Bailey, ok? Ok, okay, greit nok. Ja, takk for det. Sitter jeg stor pris på. Takk skal du ha. Ja, ja. Nå som Brandon kan husreglene og onkel Will er borte, er det på tide å sende isbilen. Isbil! Hei, du. Isbil! Ingen iskrem på deg. Jeg får spise is, jo. Jeg kan få is. Pappa sa. Jo, jeg kan få is! Bailey! Du brakk armen fordi du vil ha is. Du kan ikke få is nå. Du blir hyper. Du må nok stå over denne, kompis. Kom igjen. Vi sier det til noen. Nei, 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 nei. Det er første gang. Jeg kan få is. Altså, ja, ja, du kan få is. Ja. Men det er jo litt dumt når søsteren din ikke kan få. Jeg skal ha sjokoladeis. Urettferdig. Og en jordbærkule. En stjernepinne. Og en sandwich-is. Du er slem, ass. Han er slem. Du er slem. Nå gjør du meg skikkelig sinna, Herman. Jeg vil også ha. Det går bra. Det går bra. Se, hun blir hyper. Hei. Ser du? Det er derfor hun ikke kan få is. Yep. Jeg er mer moden og kulere. Du har akkurat vist at du er mer moden. Så Brandon klarte fint å argumentere mot Bailey. Men nå er det på tide å gjøre et bytte og sette inn stuntkvinnen vår, Kara. Hold deg godt fast, Brandon, for dette skal bli litt av et sukkersjokk. Solskinnsvær, sommerbær, men det er bare jeg som får is her. Se, hun er hyper. Nei. Har du brekt den andre armen? Går det bra med deg? Går det bra, vennen? Oppdrag utført, men det er på tide å avsløre det for Brandon. Vi vil ikke gjøre ham alt for redd. Du har blitt lurt av spøkefuglene! Wow! Du har mer skyttkamera på en skyttkamera TV-show! Wow! Du har mer skyttkamera show! Du var helt rå! Det går bra! Du var fantastisk! Det var så kult! Hvordan har du det? Du, jeg ble litt redd. Jeg tenkte, skal jeg ringe Will? Kan jeg få kjøpe meg en is nå, da? Ja, det kan du. Altså, jeg kan kjøpe så mye is du vil ha. Jeg ble lurt av spøkefuglene. Spøkefuglene på Disney XD.